Jeg har lyst til å være med på det som skjer, og da skal ikke urin være det som stopper meg i alle fall. Når det oppstår sykdom i nervesystemet, kan ofte tarm- og blærefunksjon bli påvirket. Blærefunksjon, den er styrt av nervesystemet. Så blæremuskelen må få en beskjed om å trekke seg ihop. Og den lukkemuskelen som sitter i blæren må samtidig få en beskjed om å åpne seg opp. Når det er sykdom i nervesystemet, slik som MS, så kan den styringen slå feil. Kort sagt så kan du ha hyppig vannlating, og du har hyppig vannlating med at du bare må på toalettet der og da, eller at du må ha hyppig vannlating, men du får ikke til å late all vannet, du føler at du ikke er tømt. Da opplevde jeg når jeg begynte med veldig ofte urinveisinfeksjoner, hyppige vannlatninger, følte tissetrang uten at jeg måtte på do. Ja, når du merker at du må ofte på toalett, eller at ting endrer seg i forhold til dette med toalettvaner, må du plutselig tisse i det du står og skal på veien på bussen og sånn, da vil jeg anbefale alle til å ta dette opp med legen sin, eller at man har kontakt med en sykepleier. Med tarmfunksjon så kan man ofte ha obstipasjon, altså trege mage. En grunn til at man hyppig får obstipasjon kan være mangel på aktivitet. Også kanskje at man drikker for lite, eller får i seg for lite fiber. Man kan også ha problemer med ufrivillig avføring og lekkasje av avføring. Hva putter du inn i munnen? Det har betydning for hva som kommer ut igjen. Sånn at man må kanskje gå igjennom akkurat det samme som med vannlating, at man gjør en kartlegging. Hva spiser jeg i løpet av noen dager? Og hvor mye avføring har jeg hatt? Det er mye en selv kan gjøre for å leve bedre med problemet. Blant annet kan fiber i kost, visiblin eller fyllesfrø og regelmessige toalettbesøk hvor hun tar seg god tid bidra til økt kontroll av tarmen. Tiden gikk, og jeg kjøpte jo inn bind, bleie, for å i det hele tatt være sikker på at det gikk ikke gjennom klærne og sånn da. Etter et attack så skjønte jeg at dette var ikke noe som gikk tilbake med en gang. Altså, jeg gikk og hadde disse problemene. Jeg måtte ta det opp med da MS-sykepleier. Jeg fikk gode råd i MS-sykepleier angående hva jeg kunne gjøre videre. Så det finnes utrolig mange hjelpemidler. Det gjør det. Og det finnes så mye brosjyremateriell ute. Emballasjen er veldig fin. Man kan rett og slett ikke se at det er vannlatingshjelpemidler. Da du ser hele sentralnervesystemet ditt... Jeg fikk lov å prøve dette med å katarisere meg, tømme meg selv, som jeg da synes også var et veldig stort problem. For det var liksom ikke, nei, dette passer ikke til meg. Men jeg hadde jo ikke noe valg. For at jeg skulle klare å være sosial, lære med folk, og kunne føle det at urin ikke skulle stoppe meg for å være med i aktiviteter rundt omkring, så måtte jeg bare bruke urinkateter og tømme meg, og passe på at jeg var tømt i blæra mi før jeg gikk ut. Alle hjelpemidler i forhold til dette med vannlating, det får man på blå resept. Så det skal man ikke dekke noe selv. Og da får du ofte blå resept for et helt år. Der finnes bandasjister rundt omkring i landet. Det er ikke apotek. Noen bruker apotek, men bandasjistene de har ofte ansatt uroterapeuter som kan gi deg råd og veiledning akkurat når du passer. Du kan få alt utstyret som du ønsker hjem på døren. Dette beskjed ned her. Jeg brukte kateter i 5 år,
før jeg måtte fikk tilbud om å få innsatt noe som heter Botox i blæra mi, så gjør det til at min blærefunksjon nå er på en måte, jeg tisser ikke selv lenger. Jeg må katarisere meg før at jeg ikke blæra skal bli for full. Da når jeg begynte med å katarisere meg selv, så fikk jeg god opplæring av min ME-sykepleier her på Haukeland, og liksom følte da at de forstod meg veldig godt. Jeg har følelsen av at jeg har vært veldig godt oppfølt når det gjelder urinproblematikken min. Til mer jeg fikk støtte og oppbacking fra helsepersonellet, til mer tørde jeg å stå frem med mine problemer. For da hadde jeg noen som skjønte meg. Det som er så viktig med MS og disse problemområdene, det er at det ikke er sikkert det er sånn for alltid. Hverdagen min er mye lettere, og jeg fungerer mye bedre. Jeg kan være mye mer sosial, jeg kan være med på aktiviteter. For nå er det jeg som styrer urin, og ikke urin som styrer meg.